Så i dag har vi valgt å lese litt fra andre bøker, litt smådikt med Helgeland. Og det første vi spør oss om er hvorfor. Hvorfor er månen ny når jeg er nede? Hvorfor blir noen hivet på dør mens andre bygger rede? Hvorfor er brune sko dyrere enn sorte? Hvorfor hopper jeg i fallskjerm bare for å ha gjort det? Hva vil skje med meg om noen år? Hva om jeg ikke drysser salt i en annen stakkars sår? Hva er viten og hva er tro? Hva om jeg ikke følte etter i noen andre sko? Hvorfor har døgnet 24 timer og ikke 35? Hvorfor reiser jeg langt av sted når jeg egentlig lengter hjem? Hvorfor er viten og hva er tro? Hva får jeg svar på? Hvorfor kan jeg ikke holde meg i ro? Og bra det, vet du.